TV3 er i gang med et nytt datingkonsept som heter for Cash Date, og der møter vi denne fyren. Folk kommer til Norge fordi at du vet at jentene blir med hjem samme kvelden de fester. Nå synes jeg du er litt diskriminerende mot jente. Jeg liker ikke å diskutere med jenter fordi at jeg vet at... Med jente? Ok, si puss med magen, puss med magen. Det irriterer meg, rett og slett. Det irriterer meg jævlig mye. Jeg reagerte veldig sterkt fordi at... Jeg synes han hadde sånn veldig krenkende måte å snakke på. Jeg synes ikke det sier så mye krenkende i den daten der, men det synes kanskje henne. Det var små ting, men jeg synes det er viktig å si ifra. Jeg liker ikke å diskutere med damer, jenter, hva enn du vil kalle det, for jeg vet at jeg får ikke noe godt ut av det. De små kommentarene dine, de er så... piss, liksom. Det var derfor jeg satt og diskuterte med. Jeg håper på at hun fikk en liten erfaring om at hun kanskje ikke skal være så åpen om feminismen sin. Og så sitter hun og sier og synk etterpå at hun håper at jeg hadde lært ikke skal være så åpen om feminisme. Så tenkte jeg bare sånn, gud, du har jo ikke lært noen ting. Det var nok litt rann fyllebratt, men hun skremte meg faktisk vekk ved det. Fordi hun var nok som så aggressiv rundt de småtingene jeg sa. Men jeg har fullt respekt for at hun er en feminist, så klart. Hun får bare stå på. Hvordan har responsen vært i ettertid? Koker det? Ja, det er jo veldig mange som har sett episoden, da. Men alle har reagert veldig positivt. Det er nesten ingen som tørte liksom, ja, sagt noe negativt. Jeg diskuterer som en jente, sa du. Det har jeg aldri sagt. Jeg tror ikke folk tør å diskutere med meg lenger. Jeg får lyst til å kaste denne Lyko-flaska gjennom skjermen og si IKKE VÆR PÅ TV! Jeg blir så sint av sånne mener jeg. Men hvem er det som åpnet døra for han da? Det lurer jeg også på. Det må jo ha vært et menneske, men dette er jo et helt nytt datingprogram og et nytt konsept. Hva er greia med konseptet? Nei, altså det møtes til en date, og underveis i daten så får de masse forskjellige utfordringer og sånne ting. Og så kan du velge da enten for eksempel å ta penger og dra, eller så blir du, og så deler du pengene litt da. Det er veldig innviklet greier, men altså, hvis begge vil ta pengene, tror jeg, så får de ingenting, så er det masse greier. Jeg håper Siv tok pengene og bare rømte og kjøpte seg. Og tok brøda sine og klaska den i ansiktet og sa, fuck yeah. Og meldte seg inn i kvinnegruppa, ikke Ottar, men et eller annet. Ikke gjør det, Siv, for det. Nei, ikke gjør det. Å, herregud. Siv, men han var jo en karakter, han da. Ja, han, og Siv, det er så gøy, for Siv er akkurat sånn som, sånn, hun er jo ung, og det er jo, de sier bare sånn, ikke med jenta! Kan du mene med det? Det er liksom ikke noe sånn rolig sånn. Men hva er det du mener med... Gasha! Jeg ser det her nå, så har jeg faktisk en liten teori på tampen der. Sesong 2 av X on the Beach. Jeg ble ikke så glad i veldig mange i år, men er det en som kommer til å overleve årets X on the Beach, og kanskje fortsetter å bli kjendis? Siv. Legende. Ja, Siv er gøy, ja. Jeg tror konklusjonen er Siv er vår nye dating-gudinne, og vi gleder... Jeg gleder meg til å se mer av henne, ja. Faktisk. Ja.